Se på denne haugen med finstoff. Her er det små biter med restavfall av metaller, organisk materiale og plast. Det dette har til felles er at det er under 60 mm, og størrelsen gjør at det smetter unna sorteringen på anlegget. Derfor kan ikke alt bli materialgjenvunnet. Her sorterer vi materialene i restavfallet fra hverandre, så de kan bli til nye ting. Plast går i en haug, metall i en annen, og så videre. Fra oss går de sorterte materialene videre og blir råstoff i nye produkter. Her ser vi en trommelsikt. Her sorteres avfallet etter størrelse. Alt under 60 mm blir til finstoff. For å løse denne utfordringen og beholde de verdifulle ressursene i kretsløpet slik at de kan bli råvarer til nye produkter, har vi fått 1 million euro av Forskningsrådet. Vi inviterer selskaper og forskningsmiljøer til å dele denne potten gjennom en førkommersiell anskaffelse som skal hjelpe oss med å sortere og materialgjenvinne dette råstoffet. Bli med oss på denne spennende utfordringen.